Da er det bare en ting. Kom igjen! Å, ha det gøy! En, to, og... Vi på vannvogna, og Morten Milde, hva skjer her sånn nå? Nå det et stykke som heter Dronningen kaller, skrevet av Bendik Parton, og også lagde musikken, som med Åsmund Kallestad. Og vi har snart premiere til lørdag. Har vi premiere, og i dag så skal vi ha første forestilling med litt barn til stede, så vi får se hvordan det her går. Det er et stykke som varer cirka i en time, 10 minutter. Som vi kjører i ett. Og det handler om bier. Ja, og du har regien. Jeg har regien, ja. Er det noen utfordringer for deg på dette her? Det er alltid utfordringer når man har regi, og det er litt av gleden også. Men utfordringen er jo til for å løses, og det synes jeg faktisk vi har gjort. Vi er ikke helt i mål, men vi har et par dager igjen. Ja, man er ikke i mål før... premieren? Nei, man er ikke det. Så her skal vi... Ingen glede på forskudd, men jeg tror det her kommer til å bli kjempebra. Så løp og kjøp billetter. Denne helgen i Halden, og så skal det settes opp i to andre byer også? Ja, i Sarpsborg, på Glenghuset, og på St. Croix i Fredrikstad. Jeg har ikke akkurat datoen i hodet. Men det er nær framstående. Først fire forestillinger her, og før vi flytter alt sammen da. Så. Ja. Hvordan går det til slutt da? Det går jo bra. Det skal jo gå bra. Biene lever hele igjen. Biene må flytte på grunn av litt gift og sånn, men så finner de noen nye steder og lever lykkelig alle sine dager der. Hvem er dette for? Det er for barn og voksne. Det er mye underfundig humor på voksne, og det er mye slapstick og den slags da, for barn også. Da. Absolutt. Så besteforeldre kan ta med seg barnbarnet sine? Absolutt. Det går bra. Ja. Vi skal se litt på dette, så vi gleder oss. Ja, takk skal du ha. Hei, hei. Sett i gang med regien. Takk skal du ha. Er alt i orden? Ja, nå er det klart for første publikumsprøve. Så nå er vi veldig spente på om barnene ler, og de voksne ler. Så kanskje samtidig, men kanskje for forskjellige plasser. Hva er det du har kledd deg som? Jeg kledde meg ut som en typisk rådgiver for dronningen. Så jeg er liksom... Jeg er liksom en sånn rådgjør som gir dronningen sier hva hun skal gjøre da. Nå blir det litt problem. Og så har vi noe her, fortell. Ja. Nei, dette her er jo de små biebarna da, vet du. Ja. Nå har de minste barna her, og så har du ungdomsbien der. Og så, ja, så du møter litt av hvert her. Ja. Du skal svire rundt her, skal du stikke deg, eller? Nei, vi stikker ikke. Men det er ingen slåssing i denne musikalen. Å, det er bra. Vi slåss bare mot naturkreftene. Ja, ja, lykke til. Hvordan er det å være med på dette? Det er gøy. Kjempegøy. Hva er det dere spiller? Vi spiller dronningen kaller. Ja, vi spiller bier. Og så er vi bier og blomster. Ok, hva gjør dere? Vi danser og synger. Å ja. Hvordan er sangen da? Får høre litt sang? Ok, woohoo. Nei, nå skjer det noe her, så nå får vi vente med sangen til senere. Vi skal faktisk ta finalen da. Ja, kom igjen. Thank you.
Nå står jeg med forfatteren, og fortell litt om, hva tenkte du når du skulle lage dette stykket? For det første så det jo basert på en barnebok som produsent Åsmund Kallesas far, Per Olav Kallesa, har skrevet, illustrert av Hilde Kramer. Så det var utgangspunktet, og utover det så fikk vi egentlig bare fri flyt til å gjøre hva vi ville. Så da bare gødda du på? Det har blitt mye rart, for å si det med munnen. Folkens! Nei, nå må dere tilbake. Skal vi ta en pep-talk med publikummet? Morten, du fornøyd med siste låten her nå? Ja, veldig bra. Kjempebra. Det var jo drivoveren. Det er driv. Det er driv hele veien her. Det var jo glede å høre. Ja, se på det. Ja, stråler. Lykke til med forestillingene. Fornøyd med resultatet? Det jo et fantastisk lag. Fornøyd med skuespillerne? Ja, det jo kremlag fra de voksne solistene, alle barna, de begynner her, så... Ja, det blir fint, da.